Der vi ser, etter at vi har undersøkt elva med drone og laser og snorkling og miljø-DNA og vanlig genetikk av fisk, er at ørretten i Nea, den bærer preg av innavl. Og den innavlen, den kan skyldes at ørretten ikke kan vandre sånn som den kunne gjøre før, fordi at det er så mange terskler i Nea. Og vi ser også at økosystemet og de her bunndyrene som fisken lever av, de er også litt færre av i de her terskelbassengene der vannet står litt stille. Så derfor har vi foreslått noen tiltak som vi tror kan gjøre forholdene bedre i Nea, både for ørret og for økosystemet generelt. Og vi har blant annet foreslått noe som heter rampeterskler. Og det er ikke rampete terskler, men det er en annen utforming av terskelene enn dagens utforming. Det er at de her rampetersklene vil gjøre at vannet renner på en annen måte, som får mer elvelignende miljø i elva. Men at du samtidig beholder noen klipper som de her store ørretene trenger for overvintring, for eksempel. Og vi ser også at folk flest, både turister og lokalbefolkning, er positivt innstilt til en endring av de her tersklene. Og ved å endre tersklene så tror vi at vi kan bedre forholdene for ørretten ved at de kan vandre opp og ned lettere. At storørretten fra Selbusjøen kan nå gode gyteplasser i Nea. Og at det er bedre forhold for rekruttering av ungfisk. Og også for de bunndyrene som ørretten lever av. Og så vil det også gjøre at forholdene blir litt dårligere for noen uønska arter som ørekyt og gjedde. Undersøkelsene i Nea har vist at det er stort potensial for forbedring for både fisk og økosystem ved bruk av miljødesign. Og det er mange andre elver som også har et stort potensial for å få forbedret forhold ved å bruke miljødesign-tankegangen.